Andreas Bjørnstad, Drammen svømmeklubb, tok altså gullet på den øvelsen siste år. Svømte da på 48-78, her han bor med på 44-13. Har altså forbedret seg med over 4 sekunder siste året på 50 meter bryst. Det er bra magi. Svømmehastighetsmessig så er det bane 4 som har størst fart. Det er Adam Ismail Venham fra Tromsø svømmeklubb. Går med på 38-93. Tromsø-gutten slår inn her på glimrende 36-14. Det er en flott forbedring av en personlig rekord. Andreas Bjørnstad Drammen inne også på glimrende 43-11. Også personlig rekord for han uoffisielt og Kolbotn.